30 rita graferna til funcunen, 2 upphoi til x, 2 upphoi til x, so, og den andra, 5. G av x er 5. Løs grafiske kohonen. Vi skal løse den. Der. Skal vi se ut? Så, y er like med 5 der. Skal vi løse? Gissel, intersection. Der. X er 2,32. Det var det.